Åge Samuelsen, så uten sammenheng for øvrig, så skal vi over på noe helt annet, nemlig tenke på tippingen for spillomgang 50. Og som gjest i studio denne gang har vi fått besøk av Paul Møller. Velkommen. Takk. Du altså formann i Liverpool supporterklubb i Norge, og kan du forklare hva supporterklubben til Liverpool i praksis går ut på her i landet? Ja, vår hovedbeskjeftigelse et medlemsblad på 32 sider. Det gir vi ut 7 ganger i løpet av sesongen. Vi da sender det til alle medlemmene, og det står der alle nyheter om Liverpool som har skjedd siden siste gang. Kampreferater, intervjuer med spillere og andre ting. Hvor mange medlemmer har du det? Ja, så det 1200 som har meldt seg inn siden 1980 da det startet, fra hele Skandinavien. Og dette bladet som dere gir ut, hvem det som forfatter stoffet i det? Ja, det meg selv, pluss en som heter Torbjørn Flatin fra Kongsberg, og Egil Andresen fra Kalbakken, som skriver alt stoffet selv. Så ser jeg at dere har en president som ganske kjent, Phil Neal. Har dere noen kontakt med han? Ja, han har vi jævnlig brevkontakt med. Han har sin faste spalte i medlemsbladet vårt, som han skriver og sender over hit da. Ellers er han i Norge hvert år på fotballskole. Vi har en meget god kontakt både med han og andre spillere og ledere i klubben. Ja, har dere noen kontakt med selve Liverpool, så dere føler liksom at dere kommer inn i miljøet? Ja, vi arrangerer og reiser over dit en eller to ganger i løpet av sesongen. Og da blir vi alltid meget godt mottatt og vist rundt og får snakke med spillerne. Og vi føler oss at vi blir godt mottatt av alle der borte. Hvis det noen nå som da har lyst til å bli med i Liverpool Supporter Club, hvordan skal de da gå frem? Jo, vi jo veldig interessert i å få nye medlemmer da. PR har jo alltid problem å bli kjent. Og hvis det noen som vil melde seg inn, så de hjertelig velkommen. Da kan de skrive til Egil Andresen, Nordtøtveien 7, Oslo 9. Og da får de et opplysningsark, hvor det står litt mer om klubben vår, samt et eksemplar av vårt medlemsblad, så kan du se hva det og medlemsavgiften den på 40 kroner i året. Og da får du da 7 medlemsblad pluss medlemskort og klistermerke. Vi selger også suvenirer og andre ting. Det stort sett gutter som medlemmer? Ja, man må jo si det flest gutter, men det også damer helt opp til damer helt opp til 35 års alder. Og damer har du ikke noe imot? Nei, det bare hyggelig det, selvfølgelig. Alle velkomne. Vi har medlemmer fra 6 og opp til over 60 år fra hele Skandinavia. Så. Det har også fra andre land i Norge, altså? Ja, i Sverige og Danmark begynner å komme ganske mange, og så har vi også en fra Finland og en fra Færøy. Og hvordan skal det så gå med Liverpool i år? De ligger på tabelltoppen i øyeblikket. Har de til hensyn til å bli der? Ja, jeg kan ikke tenke meg noe annet. Formen har jo vært litt svak akkurat de siste kampene, men de blir jo som regel alltid avskrevet etter tap, men de kommer tilbake, og jeg er sikker på at de vinner minst 2 mesterskaper. Hva kommer det av at du har valgt deg akkurat Liverpool som favorittklubb? Ja, når jeg begynte å holde med dem, da var de ikke på langt nær så gode som de er nå. Men jeg er faktisk ikke helt sikker hvorfor akkurat det ble Liverpool. Det var vel tippekamper og sånt som man så dem på. Nå står de på tippekupongen også for spillomgang 51, og du skal jo prøve å veilede oss da gjennom et 48-rekkers system, og vi kan jo ta for oss det. Kamp nummer 1 Birmingham mot Nottingham. Ja, der begynte Birmingham-sesongen ganske bra, men nå har det 4 tap på rad. Nottingham Forest har 5 bortekamper uten seier, men de gjorde det bra i Europa-cupen forleden. Jeg satser på uavgjort bort i den kampen der. Så en halvgradering altså. Ja. Kamp nummer 2 Coventry mot Manchester United, og United er vel kanskje det laget Liverpool må vente å ha et motstand fra i år? Ja, det er jo de to beste lagene i England, det jo ikke noe tvil, det jo Liverpool og United. Nå tappte Liverpool for Coventry, har du tro på at det kan skje også for United? Ja, Coventry vant faktisk tilsvarende oppgjør i fjor med hele 3-0, så jeg tror de står meget sterkt. De har 7 kamper nå uten tap. Manchester United har vært litt opp og ned, men den hjemme seg gardert mye har gjort. Det tror jeg får holde deg. Ja vel, og vi går til kamp nummer 3, som nok et Liverpool-lag, nemlig Everton mot Sunderland. Ja, Everton har jo nærmest blitt reservelag til Liverpool nå etter hvert. De har jo 3 stykker som tidligere spilte på Liverpool. De er veldig ustabile, vinner en kamp og taper den neste, men Sunderland er
temmelig svake, og jeg tror nok Everton klarer dette. Så det blir en hjemmeseier på kamp nummer tre? Ja. Kamp nummer fire et av bondelagene, Leicester mot Queen's Park Rangers. Ja, der har jo Leicester åpnet fryktelig dårlig da, men de har, det ser nå ut at de har til hensikt å krype litt oppover tabellen. Det tror jeg nok de klarer, at de ikke taper denne kampen mot et Queen's Park Rangers-lag som kanskje ikke er fullt så god som de var i begynnelsen av sesongen. Så jeg tar en hjemmeseier garantert med uavgjort, bakgrunnen på at Leicester har vunnet de tre siste hjemmekampene. Og vi går til kamp nummer fem, som Notts County mot Luton. Ja, da har vi dette med stabiliteten, eller ustabiliteten. Sagt, ustabiliteten. Det er jo noe som går gjennom de fleste engelske lag. Vinner og taper av hver kamp. Så jeg har den kampen her helt åpen en hel gardering. Ja vel, og da går vi til kamp nummer seks, som Stoke mot Åge Hareide og Norwich. Ja, der har jo Stoke vært fryktelig dårlig det siste. Det endte jo noe med at de ga manageren Richie Barker sparken nå forleden. Tappte ganske stort sist. Norwich har fire seire på rad, og jeg tror de klarer også denne oppgaven. Ren borte seier. Dette med å sparke manager, det er ikke noe som forekommer i Liverpool. Nei, de har faktisk bare hatt tre managere på de siste 20 årene. Og det er jo, der går jo managerne stort sett gjennom en langvarig prosess, som Bob Paisley som var der tidligere, han kom til klubben i 1939. Og Joe Fagan som manager nå, han kom dit i slutten av 50-året. Men det har vel noe med suksessen å gjøre, at de blir skitten? Ja, det er klart. Men det er liksom en stor familie, de tar aldri sjansen på å kjøre en helt fremmed mann utenfra, sette han i managerskolen. Vi går videre til kamp nummer 7, et rent London-oppgjør mellom Tottenham og Arsenal. Ja, der har de en annen manager som er ille ute nå. Han i Arsenal, Terry Neal. Tottenham vant 5-0 i fjor. Om de ikke klarer å gjenta bedriften med så mange mål, så tror jeg i alle fall at de vinner. Så det blir hjemmeseier i kamp nummer 7. Ja. Nok et London-lag. Kamp nummer 8, Watford mot Aston Villa. Ja, Watford kom på annen plass i fjor. De har vært litt mer ustabil i år, men jeg tror jeg liker å vinne denne kampen. Så det blir noen hjemmeseier? Ja. Kamp nummer 9 da er West Bromwich mot Liverpool, og da blir det vel noen hjemmeseier vel? Nei, jeg tror ikke det. Håper i hvert fall ikke det. West Bromwich har faktisk bare vunnet én kamp mot Liverpool de siste 7 årene. Men Liverpool er ikke det helt store bortelaget vel, når alt kommer til alt? Ja, jeg vet ikke om det er noen som er bedre. Jeg må jo prøve å sette deg på en prøve her. Det betyr at du vil ha en borteseier da? Ja, jeg tror det. West Bromwich er ikke alltid sterke. Da blir det borteseier på kamp nummer 9. Og vi har den siste førstevisjonskampen, som West Ham mot Southampton. Ja, West Ham er jo en av de farligste konkurrentene. Selv om jeg tror at de ikke klarer å holde hele sesongen ut. Men allikevel så tror jeg de slår Southampton i denne kampen her. Og det blir hjemmeseier. Så har vi to kamper fra andre divisjon. Kamp nummer 11, Grimsby mot topplaget Sheffield Wednesday. Ja, det er en vanskelig kamp. Grimsby har ikke tatt hjemme i dag, men Sheffield Wednesday har bare ett bortetap. De vant nå sist borte over Manchester City, meget sterkt. Jeg tror de klarer å vinne over Grimsby. Og da blir det borteseier på nummer 11, og vi går til den siste kampen, nummer 12, Shrewsbury mot Chelsea. Ja. Vi så jo Chelsea forleden på TV. De overbeviste ikke alt for mye, men de har fem uavgjort kamper på rad, så må i hvert fall ha med en uavgjort der. Samtidig har Shrewsbury bare vunnet én av de siste 9 kampene. Jeg tipper uavgjort gardert borte. Da er vi vei vel igjennom, og da kan du kanskje gjenta hele kupongen for oss? Ja, kamp nummer 1, der har vi uavgjort gardert borte. Kamp nummer 2, hjemmeseier, gardert med uavgjort. Kamp nummer 3, en ren hjemmeseier. Kamp nummer 4, hjemmeseier, gardert uavgjort. Kamp nummer 5, en helgardering. Kamp nummer 6, borteseier. Kamp nummer 7, hjemmeseier. Kamp nummer 8, hjemmeseier. Kamp nummer 9, det blir borteseier. Kamp nummer 10, hjemmeseier. Kamp nummer 11, borteseier. Og kamp nummer 12, uavgjort, gardert borte. Da skal du ha takk både for tippeforslaget og for at du kom. Og så skal vi ønske både deg og Liverpool lykke til videre med serien og med supporterklubben. Takk. Og så helt til slutt så skal vi gjenta adressen for Liverpools supporterklubb her i Norge, og samtidig si takk for oss denne gang i tippstudio på Janko. Finalen mot West Ham.
Alan Kennedy. Den första matchen slutade 1-1. Liverpool vann omspelet och vann ligacupen 1981. Året därpå, 1982, ligacupfinal igen. Liverpool nu mot Tottenham. Seger för Liverpool mot 3-1. Här Ian Rush. David Johnson. Och Rush igen. Tunnel. Kontinuitet igen. Ligacup seger igen. Och traditionen fortsatte förra året. Liverpool har nu vunnit ligacupen i 3 år i rad. Och förra årets final, minns ni, det var Liverpool mot Manchester United. Liverpool fortfarande i röda tröjor och röda byxor. 2-1 slutade matchen mot Manchester United. Matchvinnare blev Ronnie Whelan. Det finns en kontinuitet också på plan. Keegan försvann, Rush kom. Kennedy försvann, Whelan kom.